Siste ordinære forelesningsdobbeltime i det faget her. Det vi skal gjøre i dag å gå gjennom resten av gasskraftverkprosessen som vi startet på i forrige uke. Det vil si dampturbindelen av anlegget. Og så i den grad jeg får tid så kommer jeg til å starte på en oppsummering av hele faget. Men før jeg gjør noen av de to tingene, så vil jeg at vi skal avtale en tid å treffes for spørsmål og svar før eksamen. Og i kalenderen min så har jeg notert at det eksamen 22. mai. Er dere enige i det? Bra. Og det en tirsdag. Det jo greit å ha spørsmål og svar relativt nær eksamen, så dere har lest og forberedt dere og har en del spørsmål til meg. Så en eller to dager før ofte greit, men jeg tror nesten det må bli mandag, rett og slett. Fordi fredag, det er jo en innklemt dag mellom helgen og 17. mai, og da har egentlig jeg ikke tenkt å være på jobb. Så hvis vi kunne tatt det for eksempel mandag morgen eller formiddag, så hadde det passet bra for min del i hvert fall. Høres det greit ut? 21. ja. For eksempel klokka 9, men jeg er nødt til å få bekreftet at jeg har et forelesningssal for dere, men jeg tar utgangspunkt i at jeg prøver å få den salen her, eller borte i kjelhuset der vi har hatt de andre forelesningene våre, og så legger jeg ut beskjed på It's Learning om hva det blir. Men vi kjører den 21. på formiddagen, forhåpentligvis klokka 9, og så kommer det beskjed om tid og sted. Bra. Da kjører vi sånn. Og da til den timen så vil jeg gjerne at dere har med dere spørsmål om ting dere lurer på. Så kan jeg prøve å svare på de. Hvis det blir få spørsmål så forteller jeg litt sånn om highlights fra faget, hadde jeg sagt. Men som regel så dukker det opp en del spørsmål da. Så da går jeg gjennom det dere lurer på. Bra. Da til gasskraftverket vårt. Rekapitulere litt fra sist. Det vi altså har sett på, det en prosess der vi tar inn naturgass, 20 bars trykk. Så blander vi den naturgassen med luft. Luften komprimertes opp til 20 bar også. Tar inn et overskudd av luft. Så forbrennes all naturgassen som vi regnet som metan. Da får vi ut en gassblanding her med litt annen sammensetning enn det vi kjørte inn. Vann og karbondioksid går metanet over til. Fremdeles 20 bars trykk, høy temperatur, 1500 grader Celsius. Avlaster vi den varme dampstrømmen gjennom en gassturbin, og den genererer da elektrisk strøm her borte. Den sitter på samme aksling som luftkompressoren, hvilket betyr at vi måtte trekke fra det arbeidet som kompressoren utfører for å finne ut hva det netto vi får ut av prosessen i den generatoren der, altså den elektriske kraften fra gassturbinen. Og vi regnet forrige gang ut at her så fikk vi ut, var det 38,2% eller noe sånt, av virkningsgrad, altså det vil si at i den kjemiske energien i metanet så fikk vi omdannet ca. 38% til elektrisk kraft. Det er ikke så veldig imponerende. Og hovedproblemet her nå at her har vi en varm avgass. Her går det veldig varm gass etter gassturbinen ut. Hvis vi hadde sleppt den rett ut i lufta, så hadde vi ikke fått ut noe mer. Men det vi da gjør å varmeveksle denne gassen med vann, og vi lager oss høytrykksdamp. Og den høytrykksdampen den kjører vi bort til egentlig flere dampturbiner. Her er det bare tegnet én, men dampturbiner. Og så lager de mer elektrisk kraft, sånn at vi får opp virkningsgraden, helst opp mot 60% totalt sett for hele anlegget. Så det vi skal se på i dag, det den varmevekslingen som ser her, hvor mye damp får vi laget, og så skal vi se på avlasting av den dampen over to trinn i dampturbiner, og hva slags arbeid vi kan klare å få ut av det. Så det her den skissen vi jobber med i dag. Da skal vi starte med forbrenningsgassen, som altså kommer ut etter gassturbinen.
663 grader Celsius, så det en god varm gass. Den varmeveksles med vann. Altså først i og for seg, mens den som varmest, så brukes den til å lage damp. Da har vi trykksatt vann her, vann med 313 grader Celsius og 100 bars trykk. Da vil det vannet fordampe og lage damp ved 100 bars trykk. Det et høyt damptrykk. Og da har vi damp på 529 grader Celsius, som dere ser en lavere temperatur enn denne, så det kommer til å funke greit. Så først tar vi den der, da blir jo gassen vår kaldere så klart, men den kaldere gassen her fremdeles god og varm, så den brukes da til å varme opp dette vannet fra 45 grader Celsius opp til 313 grader Celsius. Så her det trykksatt vann som varmes opp. Og da sitter vi igjen med en røykegass på 160 grader, som fremdeles en varm røykgass. Sånn røykgass det viktig at ikke blir for kald, for da kan vi begynne å få kondensasjon av vann og vanndråper i pipa, og så blir det rust og kondens og avsetninger og sånn i pipa, men 160 grader fremdeles veldig varmt. Man kunne nok ha varmevekslet enda lenger ned hvis man hadde gått inn for det. Så damp. Her får vi altså høytrykksdamp, avlastes i en dampturbin, virkningsgrad på 77%, og her den utfører da arbeid selvfølgelig den turbinen. Etter den dampturbinen så har vi fremdeles varm damp, mellomtrykksdamp, medium pressure, står MP for, 28,5 bar, avlastes i en turbin nummer 2, som har virkningsgrad på 82%, for å lage mer arbeid. På baksiden av den turbinen så det veldig lavt trykk, 0,096 bar, altså mindre enn en atmosfære. Og det får vi til ved å ha kjøling på denne strømmen. Så her kjøler vi ned til den lave temperaturen for å få så lavt trykk. Det alltid gunstig med et høyt trykkfall over turbinene for å få et mest mulig arbeid. Så det på en måte to steder resten av energien blir av. Den energien som ikke blir elektrisk kraft, den går ut der som en varm, fremdeles røykgassstrøm, og så går veldig mye av den ut her med det kjølevannet. Det der energien som ikke har blitt elektrisk kraft blir av. Yes, så det prosessen for i dag. Det første vi skal finne ut av, det hvor mye damp vi får produsert. Hvor mye damp per kilogram metan forbrent. Og for å kunne regne på det, så trenger vi noen data. Varmekapasiteten for vann i form av damp. H2O i gassfase. Da regner vi en varmekapasitet på 2 kilojoule per kilogram. Tilsvarer 36 joule per mol. Og så trenger vi fordampningsvarmen til vann, for vi har jo her skal vi jo fordampe fra væske til damp. Så vi trenger en delta vapp H, og den oppgitt ved 45 grader Celsius.
Og den er lik 2400 kilojoule per kilo. Hvis vi da ser på prosessen vi har, så varmen som brukes til å fordampe damp, den kommer altså fra nedkjølingen av forbrenningsgassen. Den kjøles ned fra 636 grader til 160 grader Celsius. Så den varmen som avgis derfra til ditt, det er den samme varmen som overføres til vannet, ikke sant? Så da starter vi med å regne ut hvor mye varme det er som avgis her. Da har vi at T inn, det var altså lik 663 grader Celsius, lik 936 Kelvin. T ut, det var 160 grader Celsius, lik 433 Kelvin. Gassstrømmen, den regnet vi ut sist. Så M, ja, vi regnet det ut på molbasis, så vi kaller den for N da. N gass, den var lik 24,54 mol per mol CH4 forbrent, så den hadde vi fra forrige uke. Og varmekapasiteten til den gassen, den regnet vi også ut sist, den var 30,8 joule per mol. Da er det jo greit, når vi kjenner antall molgass, vi kjenner varmekapasiteten til gassen, vi kjenner temperatursprange, da kan vi regne ut varmen som avgis fra den strømmen. Så Q som avgis her, det er lik N ganget med CP ganget med delta T, ikke sant? Det er ganske greit, det er vi inne i standard varmeveksling. Ofte i varmeveksling så har vi regnet med massestrømmer, ikke sant? Her er det molstrøm, samme det. Bare vi passer på at vi har mol som enhet der og mol som enhet der, så går det bra. Eller kilo der og kilo der, da går det også bra. Så det her, altså, det er da lik 30,8 ganget med, kan kanskje skrive det rett rekkefølge, 24,54 ganget med 30,8 ganget med 936 minus 160. Og da får jeg ut at den varmen som avgis, det er 380,2 kilojoule. Har jeg skrevet feil? Ja, det har jeg. 433 skal jeg skrive. Takk. Jeg lik 380,2 kilojoule per mol CH4 forbrent. For å få det på vektbasis, siden det jeg spør om her er hvor mye damp per kilo metan forbrent, så jeg skal ha det over på kilosbasis. Er det noe feil?
her, for varmekapasiteten gitt som joule per mol og kelvin. Så det har jeg kanskje ikke skrevet her. Nei, joule per mol ganget med kelvin, så dere hadde helt rett at det var noe tull med enhetene. Bra. Da tror jeg det ble rett. På vektbasis, hvordan finne den energimengden per kilo metan? Hva må jeg gjøre da? Nå har jeg det per mol metan. Hvordan kommer jeg meg til kilo? Hørte jeg noe? Jeg håper at jeg hørte dele med molvekta. Jeg hører litt dårlig. Jeg har blitt over 40. Så Q er lik 380,2 delt på molvekta til metan. Den er 0,016 kilo per mol. Hvis vi regner på kilos basis, 0,016 kilogram per mol. Det her var kilojoule per mol metan. Og da får jeg at det blir 23.765 kilojoule per kilogram CH4. Da har vi varmen som avgis, og det er jo greit, det må vi vite. Men det vi skal da gjøre, det er å la den varmen først varme opp vann til 311 grader, og så skal det vannet fordampes, og så skal vi opp til 529 grader og damp. Det her det kan vi forenkle, fordi når vi ser på entalpien som trengs for å utføre en eller annen operasjon, så kan vi gå fra starttilstand til sluttilstand, og så kan vi se på hvilken som helst vei som fører oss fra den starttilstanden til den sluttilstanden. Så jeg er ikke nødt til å gjøre det akkurat sånn som her. Jeg er ikke nødt til å først varme opp vannet til 311, og så varme opp vannet litt mer, og så fordampe det, for eksempel. Jeg kan gjøre hvordan jeg vil. Jeg kan bruke delprosessmetoden. Men det vi altså skal få til er at vi tar vann. Fra 45 grader Celsius. Og det skal bli til damp. Ved 529 grader Celsius. Og i og for seg så skal trykket også opp til 100 grad, 100 bar. Så vi skal ha P fra 0,069 bar. 0,096 til 100 bar. I hele den oppgaven her så regner jeg ideell gass. Nå er jeg regnet med gass. Hva betyr det med hensyn på det trykket? Må jeg ta hensyn til den trykkendringen? Nei, det må jeg ikke, for en ideell gass så er entalpien kun en funksjon av temperaturen. Sånn at det at vi går fra et lavtrykk til et høytrykk, det slipper jeg å ta hensyn til når jeg har gjort den antakelsen. I virkeligheten derimot, så ville det hatt betydning. Damp er ikke akkurat en ideell gass, og det er en forenkling som gjør at det blir litt feil her. Men i dag så gjør vi det sånn. Ble det natta? Jeg vil gjerne ha den der. Så, det er prosessen vi da skal se på.
Den ser sånn ut. Jeg starter med vann. Ved 45 grader. Og så skal jeg bruke delprosessmetoden, så nå skal jeg late som at jeg først fordamper det vannet. Så da får jeg vann i form av gass, altså damp. Jeg burde kanskje skrive liquid her nede, L. Fremdeles ved 45 grader. Og så tar jeg den dampen, da, om dere vil. Damp. Og varmer opp, sånn at jeg får vann stadig på gassform ved 529 grader. Grunnen til at jeg velger å gjøre det sånn, er at datapunktene jeg hadde, er at jeg vet fordampningsvarmen til vann ved 45 grader, så da kan jeg bruke den direkte. Og så hadde jeg fått oppgitt varmekapasiteten til vanndamp ved eller at den var konstant og lik 2 kilojoule per kilogram. Så da har jeg den delta H-vapp som jeg trenger her. Og så har jeg den varmekapasiteten som jeg trenger her. Så det her er altså da lik delta H1, og så CP ganget med delta T her. Det er delta H2 i delprosessmetoden som jeg ser på nå. Så per kilo vann så blir det her delta H1 er lik delta Vapp H, som vi hadde fått oppgitt, var lik 2400 kilojoule per kilogram. Og delta H2, den er lik CP ganget med delta T er lik 2 kilojoule per kilogram ganget med temperaturdifferansen her. Ja, nå har jeg disse stadig på Celsius-grader. Det var litt klabbete, men ...529 pluss 273 minus, hva var den andre da, 45. Latmanns regning, 259 minus 45. Og vi ender opp med 968. Kilojoule per kilo. Per kilo er hele tiden per kilo vann der og der. Så summen av de to her, delta H lik delta H1 pluss delta H2. Det er altså lik den største biten, fordampningsvarmen, 2400 pluss 968 er lik 3368. Kilojoule per kilogram. Da kan vi regne ut vannmengden.
prosessen vi har altså at den varmen som tilføres væsken her, den kommer da derfra, den kjenner vi, sånn at det vi skal se på endringen i entalpi derfra til dit, det delta H. Så delta H lik Q, ikke sant? Den delta H'en der, må vi få dette her på riktige enheter. Ja. Det er egentlig ikke helt klart her. Jeg burde hatt de delta H'ene her som, nå har jeg rotet litt med enheten her. Jeg burde skrevet sånne små hår her, burde jeg. Er dere med på det? De er på kilosbasis, alle sammen. Og nå får jeg plutselig et notasjonsproblem her borte. Fordi den delta H'en her, den store, den er i kilojoule. Og den er lik den lille delta H'en. Ganget med massestrømmen av damp, som er det jeg er interessert i. Det blir fort rot når man er litt unøyaktig. Men da er det her riktig. Den M-en er den jeg vil ha. Og den er da den varmen som er avgitt av gassen, delt på den spesifikke entalpien, per kilo damp som varmes opp. Da får jeg antall kilo damp som faktisk blir varmet opp av dette. Og den Q'en der, den regnet vi jo nylig ut. Den var 23.765. Kilojoule per kilogram metan. Delt på 3.368 kilojoule per kilogram damp. Og da får jeg ut at massestrømmen av damp, den er 7.06 kilogram damp per kilogram metan. Da har jeg svaret på den første oppgaven. Hva blir dampproduksjonen som vi får ifra nedkjølingen av røykgassen? I oppgave B så skal vi se på dampturbinene. Og først så skal vi se hvor mye arbeid kan vi ta ut i høytrykksturbinen. Da har vi også kommet hit. Vi har damp ved 100 bars trykk, 529 grader. Avlastes i en høytrykksturbin til 28,5 grader. Virkningsgrad på 0,77. Vi får ut noe arbeid. Hva skal jeg gjøre for noe nå? Hvordan er det jeg regner på dette? Ja?
adiabatisk, ja. Regner at den adiabatisk. Riktig. Og hva gjør jeg da? Ja, da skal jeg inn med en ligning. Adiabatisk tilstandsligning den tatt utledet fra, som forteller meg hvilken temperatur, ikke sant? Hvilken temperatur det jeg får etterpå her? Da regner jeg først adiabatisk og ideelt, finner den der ideelle temperaturen etterpå. Og fra temperaturendringen så får jeg det ideelle arbeidet. Og så tar jeg det ideelle arbeidet og ganger med den virkningsgraden, og så får jeg det virkelige arbeidet. Og så regner jeg meg baklengs, og så skal jeg finne den virkelige temperaturen der. Det gangen i det. Dette må dere ha i fingrene på eksamen alle sammen. Da starter vi altså med å regne adiabatisk og reversibelt. Og den ligningen vi da først bruker, det den som gir at forholdet mellom temperatur etter og før, T1 delt på T2, lik trykket etter, P2 delt på P1, opphøyd i gasskonstanten R, delt på CP. Og så kommer vi i tillegg til å bruke ligning som sier det at endringen i entalpi lik arbeidet, fordi at det adiabatisk, ikke noe varmeutveksling. Og da finner vi det arbeidet fra temperaturendringen, ikke sant? Vi regner ut entalpiendringen med msec p ganger delta t. Så den første sier altså at T2 merket for ideell temperatur, ideelt og reversibelt, lik T1. Ok, T1 det var 529 grader Celsius. Da må vi plusse på 273 for å få absolutt temperatur i Kelvin. Ganget med, og så var det trykket etter, det var 28,5 bar. Delt på trykket før, det var 100 bar. Opphøyd i gasskonstanten, 8,314. Delt på varmekapasiteten til tunga rett i munnen nå. Varmekapasiteten som sto her til damp, den var 2 kilojoul per kilogram. Skal jeg sette inn det tallet? Nei, så i hvert fall noen som ristet på hodet. Det skal jeg ikke, for den gitt på molbasis. Her må jeg sette inn en varmekapasitet på molbasis. 36 joule per mol og kelvin varmekapasiteten til damp på molbasis. Og da får jeg ut en temperatur, og den står det i notatene mine her i 600 kelvin. Det altså den ideelle temperaturen etter turbinen. Da kan vi regne ut det ideelle arbeidet. Som vi kaller for W-merket, lik
delta H, som er lik varmekapasiteten ganget med delta T. Nå har jeg lyst til å regne på kilosbasis igjen, så da skriver jeg 2 kilojoule per kilogram damp, ganget med temperaturdifferansen, 802 kelvin, som er temperaturen før, minus 600, temperaturen etter. 202, så det her blir 404. Kilojoule per kilogram damp. Det er det ideelle arbeidet, så var det det virkelige arbeidet. Gange eller dele med virkningsgraden. Dele med virkningsgraden. Gange med virkningsgraden. Vi får ut mindre arbeid enn det ideelle når vi tar ut arbeid. Så vi ganger med virkningsgraden. V for HP, høytrykksdamp, er altså lik V merket ganget med virkningsgraden, som var 0,77. For 404 ganget med 0,77 er lik 311. Da har vi den effekten vi faktisk får ut av høytrykksturbinen. Men vi trenger å regne ut temperaturen etter høytrykksturbinen også. Hvorfor trenger jeg det? Hvorfor må jeg vite den temperaturen som er etter høytrykksturbinen for å komme videre? Riktig. Jeg skal bruke den som in-parameter når jeg skal regne på neste turbin. Bra. Så virkelig T2, den finner jeg da fra VHP er lik CP ganget med delta T. Og hvis jeg løser det uttrykket der, så får jeg at det står T2 er lik T1 minus effekten som tas ut, delt på CP, VHP. Så det er altså lik 802, som var temperaturen jeg hadde i Kelvin, minus 311 delt på 2. Den var i kilojoule per kilogram. Og den er i kilojoule per kilogram av Kelvin. Litt vanskelig å se, beklager det. Da får jeg at T2 er lik 646,5 grad Kelvin. Liten sjekk på den. 646,5, det er en høyere temperatur enn den ideelle på 600. Og det er rimelig, fordi det arbeidet vi allikevel ikke klarer å ta ut som elektrisk arbeid på grunn av lavere virkningsgraden 100%, det går over til varme i utstrømmen, så den skal ha en høyere temperatur enn den ideelle.
Da kommer det en turbin til. Den helt nøyaktig lik. Det noen her som tar sjansen på å forklare klassen hva som skal skje nå? Hvordan skal vi regne på den neste turbinen? Hva gjør vi? Ja, vi gjør det samme. Hva det samme? Først finner vi temperaturen ute, ja. Rett. Bruker den tilstandsligninga igjen. Så. Bra. Neste. Vi finner det ideelle arbeidet fra CP ganget med delta T. Fra den temperaturen vi fant inn i forhold til temperaturen inn. Bra. Så ganger vi med virkningsgraden. Finner reelt arbeid. Riktig. Og så tar vi det reelle arbeidet og setter opp CP ganget med delta T en gang til. Bare at nå i delta T-en så er det den virkelige temperaturen ut som er den ukjente. Så er det akkurat samme leksa en gang til. Ja. Det har du rett i. Her har jeg jo oppgitt faktisk... Her har jeg oppgitt alt mulig rart, ja. Det har jeg. Og, men det er et lite triks her, så det er kanskje best at jeg gjør dette. Den temperaturen der på 45 grader, kommer vi til å se. Den matcher ikke det trykket på 0,096. Med det så mener jeg at hvis vi setter det nå i den tilstandsligningen, så kommer vi til å se at det blir en lavere temperatur. Det blir faktisk minusgrader etter den turbinen. Det høres jo litt rart ut, synes dere ikke det? Hva tror dere skjer? Altså hvis det skulle... Vi tar ut så mye energi i turbinen at det burde ha blitt minusgrader på baksiden i dampen. Det blir tofasestrømning, ja. Helt riktig. En del av dampen vil kondensere til vann, og da blir det ikke fullt så kaldt allikevel. Så her er det rett at vi har oppgitt temperaturen før og etter, men bruker vi det der direkte, så kommer det ikke til å bli helt rett lell. Så det er kanskje best at vi regner litt på det. Så da har vi LP-turbin. Ta det litt raskt. T3 merket delt på T2, lik P3 på P2, opphøyd i R delt på CP. Setter vi en tall her. T3 merket. Det er altså lik T2, 646,5. Den regnet vi nettopp ut. Ganget med P3, 0,096 bar, delt på 28,5 bar, opphøyd i 8,314, delt på 36. Og da får vi en temperatur ut på 173,5 Kelvin. 173 Kelvin, det er jo, da bør man jo begynne å reagere litt. Men vi later som vi ikke så det, og så går vi bare kølver på med det ideelle arbeidet. Ideelt arbeid, lik delta H. CP ganget med delta T er lik 2 ganget med temperaturen før. Den var 646 minus 173,5.
Og jeg får 946 kilojoule per kilogram damp. Og reelt arbeid, det det ideelle, ganget med virkningsgraden, som var 0,82. Og den blir 775,7. Ja, det friminuttid. Vi skal gå videre og regne ut hva temperaturen egentlig burde ha blitt. Det kan jo hende at virkningsgraden i turbinen får den temperaturen der oppe i et folkelig nivå, men den gjør ikke det da, så vi skal se på det rett over pausen. Tar vi pause.